Son. Har du hatt 25? Ja, man skal ha balansen fram. Får du ny? Ja, ja. Bare ha tau mellom armene. Jeg er bare glad for at jeg slo André. Du er ikke en annen som kan slå deg akkurat. Kanskje han der fyr. Ja, han er jo ganske lang i beina da. Han får jo lett plass i kassa under. Ja, men det er vanskelig da, for det er høyt tyngdepunkt. Ja, men det, de trekker jo også fra årene. Hvor mange år man er. Sånn som Martin, han er jo 8 år. Og han, Martin er jo 6,5 år. Fikk han 8 kasser. Jeg prøvde bare å få bygge meg opp så lett som mulig da. Jeg prøvde på en måte å få kassa sånn halvveis inn på den jeg sto på. Så satte jeg en fot på den øverste kassa. Og så dyttet jeg den kassa jeg holdt på med under beina. Er det vanskelig? Ja. Ja, det har du sagt på de tre siste nå. Nei, det står den. Ja, hold i tauet, du. Hva? Jeg har egentlig juksa på den siste. Det er vel bra. Helt i loven. Helt i loven. Men nå skal du sitte.